Jeg har besøk i studio, som du kanskje hører. Det er Marius Danielsen fra Darkest Sins, som skal ha sin liten vestlandsturné. Begynner i Molde i dag, kommer hit til Ålesund, tilbake igjen på Vega på, i morgen lørdag. Og søndag så runder dere av i Volda. Og for å vite hva vi kan gå til, enten om det blir i Molde vi har mulighet til å dra, eller om det blir i Ålesund eller Volda, så skal du nå få spille litt for oss. Og det er egentlig bare å sette i gang, Marius. Ja, jeg tenkte jeg skulle ta en låt som heter Fear, som kommer på kommende album. Og mye sånn hyling og styr, så vi får satse på at det går bra nå så tidlig på morgenen. Ok. I've been living my life in sin, and I lived it alone. I have no conscience or guilt within, and my heart is made of stone. I have traveled far from my land, and I never looked back. I've always been a dangerous man, now my soul is turning black. Fixed on you, I will take you away. You twist and turn as I'm strangling you. Sorry that you can't stay. Hide your women and children tonight, 'cause I'm coming around. I am the shadow drowning your light. I will run you into the ground. Supert, veldig, veldig bra av Marius Danielsen fra det lokale bandet Darkest Sins. Fikk til å skrike nok til at det blinka godt og rødt her, Marius, så det skal ikke stå på det. Jeg håper folk våkner. Ja, utrolig kul musikk, og dette kan du altså få med deg både i Molde i dag, og her på Vega i Ålesund i morgen, og avslutta en liten vestlandsturné på Rocken i Volda søndag, hvor de har fått med seg den kjente Fabio Leone, som er fra heavy metal-bandet Rhapsody of Fire, og har blant annet også sunget med Tarja fra Nightwish, og spilt inn mye med Christopher Lee. Og hva er planene for konsertene, Marius? Planen er at Darkest Sins går på først, og da spiller vi en del originale låter, ja, Darkest Sins-låter. Og så kommer Fabio Leone inn på de fire siste låtene, og da skal vi kose oss skikkelig med Rhapsody-låter og vår egen låter, som er over 11 minutter lang. Oi! Med operadel og hele pakka. Og så kommer Eterna på scenen. Det er gjengen som hadde lyst til å se Radio Olsen Studio, og som har stilt seg utenfor. Hyggelig det. Skikkelig turist. Hyggelig det. Ja, de har da med seg Fabio på 7 låter, tror jeg. Og de skal spille eget materiale.
Så det blir råbra. Det er vel ikke mer enn... Det blir steikje bra. Ja, det er veldig bra. Så får dere ha lykke til med en liten Vestlandsturné. Tusen takk for besøket. Thank you so much for coming here. And enjoy Norway as long.